närmare. Sätter han litt på språk og velter, så fikk han ikke det fallet. Kan feil vei på velter igjen. Det ser ut som det går et stort bjørke mot et annet hjul. Det kan være du skal sette din i bakke og Øyvind. Hæ? Det kan være du må sette din i bakke. Og så gikk hest. Du har noe tross alt fett med ene hjul. Så jeg tar på slutten av tiden. Ja, men vi kan ikke styre på velter. Egentlig ikke han kan tenke velter med velter. Nei, ene bryter han samme bak, og så er det egentlig sving. Ja. Og så er det jo midtsentrene. Det er det heller. Det var mest mulig innviklet. Det er sånn du har nådd bak på deg i hvert fall, så du får ikke tyngde på det her. Da kan jeg ha i og på en låse. Nå kan du ikke sette noe blant. Da. Ja. Jeg prøver. Nei, det jeg må ta en resultat. Og utstekke løs på maskinen. Ja, god. Nå ligger du den turstrekker. Ja, ok. Nei, så han er bare enkel å låse. Nei, det er ikke så. Jeg skal klare dette hålet i veien. Dårlig grunn. Dårlig grunn til stor, skal jeg si. Ja, får luft der. Hei! Hei! I'm free! Jävlar! Her da. Fløyt med bilen. Hæ? Og fløyt med bilen. Der var boka! Har ikke vært på togfesten, så har ikke hatt dette hålet! Åja, han som gikk i hålet, han skal ta opprydninga.